Høyre har fått en salve av Carl I. Hagen. Og de har fått en sterk oppfordring fra Herman Friele om å samarbeide med Fremskrittspartiet. Hvordan stemningen der nå? Ja, det hører dere jo. Den god hver gang de vet at de skal på TV. Men jeg står her nå med utenriksminister enn så lenge, Jan Petersen. Han var partileder i 1997, da partiet gjorde sitt dårligste valg noensinne. Da endte de på 14,3%. Jan Petersen, dette en situasjon du kjent med. Hva gjør dere nå? Jeg håper at resultatet vårt i år blir bedre enn det vi hadde i 97. Men det som den virkelig gode lærdommen, det at selv om vi hadde et dårlig valg i 97, så løftet vi oss og ble valgvinneren i 2001. Vi har vært igjennom en situasjon før hvor Fremskrittspartiet har vært større enn oss. Vi ble altså klart større i forrige valg. Nå vet vi ikke resultatet på dette valget, og derfor tror vi skal være veldig forsiktige med nå å si hvordan dette går. Det skuffende at vi ikke gjør det bedre, men vi vet at det alltid et utgangspunkt for å gjøre det bedre neste gang. Og Høyre har vist tidligere styrke og evne til å løfte seg, og går det som prognosen nå tyder på, ja, så skal vi selvsagt gjøre det frem til neste valg også. Ja, vi har altså hørt Fremskrittspartiets formann Carl I. Hagen i kveld si flere ganger at årsaken til at Høyre gjør det så dårlig nå, det fordi dere ikke vil samarbeide med Fremskrittspartiet. Dette noe dere kommer til å gjøre, eller se om dere kommer til å gjøre noe med? Nå tror jeg vi skal få valgresultatet på bordet først og se hva det blir. Foreløpig det et rødgrønt flertall, men jeg har lyst til å si at vi tydelige på hva vi ønsker i politikken, hva våre politiske mål og vi har hatt et strålende samarbeid med de to andre regjeringspartiene. Og man ser at de resultatene denne regjeringen har lagt på bordet, den gjorde etter mitt skjønn svært riktig at vi også stått sammen om denne valgkampen.